Her på Vågholmhamn er en ny krabbesesong snart i gang, og kjæringene ser med glede frem til å få karene ut av huset igjen. Men for mannskapet ombord i båten Viva Vågholm har ikke vinterpausa vært som vanlig. I siste episode siste sesong var den erfarne og godt likte kaptein Rolf skadet i en svært dramatisk ulykke. Ryggen måtte gi tapt under et tungt løft, og rederiet har siden det arbeid med å skaffe en ny kaptein. Mannskapet har allerede fått vegna i sjøen, men er spente på å treffe den nye kaptein før de legger til havs for å sjekke tegnene. Ja, det er en ny kaptein. Den lytter nå bare sjokker han gjør det før han sier noe, men den gamle han var god. Det var ikke nok tull. Det var... Han burde vært skitten på fingre og jobbet så vanlig. Så vi lytter bare se hva det gjeng. Han var ikke god i dag, du. Uff, nei. Uff, hva tror du man klarer å holde på midten? Nei. Uff, hva du sier dit? Ja. Snart ikke rå å holde seg fast. Nei, det var altså. Litt startvansker der altså, men kanskje vil fangsten i den første tegne bedre stemninger ombord. Det var flere årsintekter på dette rådet her. Ja, det må skje nå. Ingenting! Det er det eneste gammel her! Nei, det er så lite her, ja. Hva er det som hender av tegne her? Ja, hva i? Hva er det som hender av tegne her? Nei, det var nok i fond, da. Fond? Ja. Fond? Ja. Du er ikke på fisk og drøtt nå! Nei. Nei, det er ikke bra dette her nå. Han er hissing, kaptein her, men... som han sa han far, det er nå bare lyskippen, det er han som bestemmer, og... nå lytter jeg bare ly han, selv om det er ikke helt fornøyd med han. Jeg husker det kunne vært litt bedre opplegg dette her, men sånn er det. Første gang inn på sjøen, så måtte jeg litt forvente noe mer. Men hva synes du kapteinen om sitt nye mannskap? Nei, hva jeg synes om mannskapet? Det er noe ikke som forventet, altså. Det er steit dårlig mannskap. Det hadde jeg vært sånn som jeg, derimot. Da har det vært bra. Hallo! Nå må dere ta og egne skikkelig her! Vi var litt krabbe hvis det var helt på litt! Ja, nei, altså... jeg må... høre på en skikkelig kaptein da, for at... er det noen som vet hva han driver med, så er det noe meg da. Jeg har vært borte i Alaska nå i 14 sesonger. Og på dette krabbefisket da, jeg har sett på TV-en altså. Og det er skikkelig kara. Det er ikke noe sånn som jeg sløper i sånn her. Så det... Etter en katastrofal start på sesongen, kanskje vært ting bedre i tegne nummer to. Vi kan gå her. Bare kveil nå, du. Ok. Ja, hun må være mye krabbe, Tina, for hun er heise tunge. Ja, nå må kjempen komme her og se. Nå har jeg ikke meg fått fiske en hel del her. Er du fornøyd nå? Fornøyd? Skal jeg være fornøyd med dette her? Nå skal du være fulle forsiktig, og vet dere at jobben din der henger en syltun tråd. Her er det en som har kommet her, og det er min mat. Og du skal være så bolig for riktig dette her!
ikke bra nok. Faktisk noe. Men medan mannskampet ombord krangler, skjer det en dramatisk utvikling ombord i båten Viva Vågholm. En av de store taskekrabbene er på vei ut av tanken. Følg med til den dramatiske utviklingen etter en liten reklamepause.